Yes, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så er det den 30. september, og i dag så skal vi til Gigagon. Jeg var på skolen i dag morges, siden vi har enda ikke, høstferie. Så før jeg til Oslo så fikk jeg en pakke som jeg dro nettopp og hentet på posten, som jeg skal ta og åpne nå. Yes, så pakken, den er fra Junkyard. Den er kjempesvær, den er stor som bare det. Jeg skal åpne nå for å se på hva slags fete ting det er inni her. Det kommer også en fet video på hvor jeg viser dere klærne også, så det er bare å vente på det. Ah, so sweet! Skal vi se på den sånn røde skjorte, hva heter den her da? Sidezip Long Cheek Urban Classic. Veldig fet, fet skjorte. Også en, skal vi se hva det er for da? I alle fall en t-skjorte. Super sweet. Og så er selvfølgelig Junkyard, som er hattegenseren. Den her er dritstilig. Jeg gleder meg så utrolig masse til å få vise dere alt det her også. I en egen video, det gleder meg som bare det. Jeg snakket med en kompis, så det blir litt kult. Her også, her har jeg en t-skjorte. Den er sånn marble mønster på. Den er stilen her også. Også bukse, jeg trenger en ny bukse, of course. Enda en t-skjorte, og så... Hvis jeg gjetter riktig på hva som er i pakken her, så tror jeg det var en caps. For jeg digger capsa. Yes, supert. Der har vi en enkel og grei caps. Altså, den er simpel, den er grei. Den er helt svart, det er ikke noe sånn mønster eller noe merke på den. Jeg synes det er dritstillig med sånne caps også. Jeg aner ikke, bare plutselig en dag så fikk jeg sansen for å gå med sånne caps som ikke har noe mønster i hele tatt. Etter en kompis fikk det. Passer meg sikkert en helt svart caps. Nei, men det er stille. Ja, uansett, nå skal vi ta og komme oss til Oslo. Yes, så da, under de her omstendighetene, så er jeg enda ikke så veldig erfaren med å da begynne å vlogge litt rundt meg, og vlogge rundt omstendighetene mine. Jeg er fortsatt ganske nybegynner på alt det her, så jeg har fått med en del snutter. Jeg tenker veldig ofte på hvorfor skal jeg filme det her, har det noen mening, og blir det her bra til da en YouTube-vlogg, en YouTube-video. Så jeg er ganske nybegynner på det her, jeg håper virkelig dere liker den underveis. Jeg skal ta og fortelle dere på hva jeg gjorde i vloggen her, mens jeg kjører litt små snutter og noen små klipp i videoen. Så jeg håper det går fint. Så jeg dro da fra Værnes, altså flyplassen i Trondheim, klokka 7 på kvelden, og landet ikke før klokka 8 i Oslo. Etter det så tok jeg toget inn til Lillestrøm. Og så tok jeg, og så dro jeg til Gigagon, og møtte alle kompisene mine der. Så timene gikk, og det nærmet seg 1:30 på natta. Da dro jeg, Vegard og Mathias hjem til leiligheten deres. Og vi sov, og jeg og Mathias og Vegard, vi våkna opp rundt i 10:30-tida, og var klar selvfølgelig for en ny dag på Gigagon. Ta en titt på her. Yes, god morgen. Klokka er 10:30. I alle døver da. I dag, så dette er også Gigagon. I dag skal det være sikkert 12 timer. Dette blir dritkult. Vegard er i dusjen. Mathias søv. Jeg skjønner det blir en bra dag. Så det var utrolig masse kult på Gigagon. Det var utrolig masse stander. Det var veldig mange LAN-plasser. Det var ekstremt mange folk som satt og gamet og LAN-et og spilte med hverandre. Ble kjent med hverandre og gikk rundt og så på hovedscenen, på litt scener, var på stands og masse sånn. Og det var bare kjempekult. Hva ser de her da? Her er bøker, ser du det som? Bøker og plakater og masse fett da. Her er lua, skal du... Du, Vegard, deg og lua her. Det tror jeg... Kan ikke prøve på deg, Vegard? Kan ikke prøve på deg? Prøve på deg, Vegard. Der, ja. Ja, det var fint. Fabulous, man. Kawaii! Kawaii! Breaking Bad og Deadpool og masse greier. Datsen der, ser du da. Ser du også? Jeg har en kompis som samler på sånn her. Hva er det her for noe egentlig? Popfigurer? Det eneste jeg ikke liker med er at de er så søte. De er søt? Her har du jo, hva er det da? Fallout, Star Wars. Se Wolverine gærne ut her, eller? Marvel? Er Wolverine det der? Ja. Ser du hvilken gærne ut her? Nei. De er så søte, de er søte. Kawaii! Hva er det for noe? Dere her, hva er det for noe? Gudene her.
Hva kjører du som om, Ivi? Kjører du som om VR-opplegg? Så vi da, som er youtuberer og streamere, vi da hadde egen rekke, en egen rad. Vi hadde to rader som vi satt på. Det var liksom vi som var VIP, og så var det utover oss, eller utover der vi så. På en måte utsikten. Det er sånn alle dem som var i LAN-området. Hva er dette? Hva er denne raden her? Lounge, jo. VIP lounge? Ja, det er sånn der. Jeg ser på noen streamere, youtuber, influencers og folk som... Daniel Lange, jo. Jeg har sett på det. Skal vi se, jeg ser deg så vidt, vet du. Hallo. Er det bra? Er du fra Trøndelag? Trøndelag, ja. Er du fra Trøndelag? Er du fra Trøndelag? Skille, så klart, jo. Hva er det, tror du? Hei. Hei, hei, hei. Er det kattekryp? Hallo, det er noe. Trulsen rett, jo. Hei, går det bra? Har du hørt det? Ja, vi koser oss. Wow! Jeg lærer en Minecraft, og hun fant rett og ut hvordan en ravine ser ut. Wow! Henrik, hallo, koser deg, eller? Er det bra, eller? Er det bra? Hvordan går det? Ja, det går dritt bra. Trønder. Jeg har ikke fått trøndersk. Hei, hei! Hvordan går det? Det er bra. Det er bra. Mathias også, går det bra, kompis? Går det bra? Man er hardcore jobber. Samme Kimo, hallo kompis. What's up, what's up? Hva skjer? Elias også. Elias streamer. Sonja, hallo. Oi, nei, fuck off. Så det her er da streamer-loungen, eller YouTube-loungen, hva vi kaller det. VIP. Så det finnes min dette. Så sitter jeg her da, ensom, og det er vannet mitt. Som dere sikkert ser, så er det ganske svært der også. Det er masse svært. Så alt i alt så vil jeg si tusen hjertelig takk til Giacon for at jeg fikk bli invitert. Det setter jeg ekstremt stor pris på, og jeg koste meg kjempemasse. Utrolig bra opplegg, og jeg vil gi en stor tommel opp til dere. Tusen hjertelig takk til crewet som var og passet på oss. Dere var noen superhyggelige folk, og det setter jeg utrolig stor pris på. Det gjør i alle fall opplevelsen min mye bedre. Jeg vil si tusen hjertelig takk, og det var kjempehyggelig å møte dere streamere som jeg ikke har møtt for heller, også youtuberer. Det var veldig hyggelig å ha bekjent med dere, og jeg gleder meg til å se dere igjen til en senere anledning. Så da håper jeg du likte videoen, så da har det vært kjempekult om du kunne ha vist en støtte med å klikke igjen en tommel opp. Ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra. Hallo! Har du holdt det, eller? Ja, vil du ha autograf? Hallo! Vi ser på videoer hver eneste dag. Ja, vil du ha autograf, eller? Ja. Kan du bilde? Jeg liker du helt bra. Nei, det er så bra.